Ligger at det fremstår som om jeg kom inn for å rykke hasj, liksom ja. Sånn. Det hadde smoket weed ute på gangen. Velkommen til sesongpremiere. Vi på Vatland I Oslo. Med, det noen mennesker her. Takk og pris. Hvis det noen I første etasje, kom gjerne opp! Jeg tror ikke de hørte deg. Jeg håper det. Kan du prøve en gang til? Nei. Du sikker? Ja. Ja. Fark ikke når jeg roper på julenissen-aktig her. For dem som ikke helt vet hva vi gjør, så prater vi med et band I hver episode av vår podcast. Snakker mye tøv. I dag skal vi snakke litt tøv og litt seriøst med Orango. Yeah. Orango. Jeg, allerede der det et spørsmål. Det greit å si Orango? Det må jeg finne ut av. Men først, nå har det vært en lang sommer. Og da det sånn at hver episode prøver vi å ta en liten gjennomgang av livet. Du, type selve. Hva? Hvem du? Jeg Erik. Ja. Hvem du? Jeg Erik. Ja. Jeg Henning. Ja. Hadde du så dårlig tid med å ville si hvem du var? Nei, jeg bare følte at nå var du på vei av gårde. Ja, ok. Så jeg måtte liksom passe på at vi får introdusert. Vi gjør det hver eneste episode. Ja, ja riktig. I den samme rekkefølgen. Ja, gjør vi det? Ja, vi gjør det. Ja. Ja. Blitt sånn. Men sommeren har vært lang. Ja. Det har gjort med, I stedet for at vi skal sitte her og legge ut hele vår sommervær, så har vi så har jeg bedt Henning og Eirik, og for så vidt meg selv, om å lage noen overskrifter, ja. Som på en måte med tilhørende slags historie fra hva vi har gjort I sommer. Mm. Og så skal vi da lese opp, og så plukker da vi hvem vi interessert I å høre om, eller ikke. Så at hvis overskriften ja. Høres litt kjedelig, så står vi over den historien. Ja, det blir interessant. Vi har ikke gjort det før, I hvert fall. Nei. Har du dine klare? Ja, det har jeg. Ja. Vil du... Skal jeg starte? Ja, kan ikke du lese opp, din, lese opp en og en overskrift, og så hvis, hvis du, Henning vil høre den, så stopper han deg. Og hvis jeg vil høre den, så vil jeg stoppe jeg deg. Ok? Ja. For første overskriften din. Feine, flott hotell for to. Nei. Nei. Nei? Høres ikke så interessant ut. Stadig voksende hat for festivalmennesker. Prøvde å drukne på Sørlandet. Ja, ja. Prøvde å drukne på Sørlandet. Hva det var det for noe? Dette her lureoverskrift, for det dritkjedelig. Ok. For det bare... Jeg var en tur på Sørlandet I sommer. Og da badet vi hver dag mens vi var på Sørlandet. Og så fordi du badet mye, så prøvde du å drukne. Så prøvde du å drukne. Det var en dårlig overskrift. Men betyr det at feine, flott hotellrom for to? Jævlig bra historie, da. Nei, det var feine, flott hotellrom for to. På kjempefancy hotell I Amsterdam. Det var nydelig. Var det I Amsterdam? Jeg var I Amsterdam, ja. Røyket du dop? Oh, skal du høre den siste overskriften jeg har her? Ja. Røyket marihuana offentlig? Oi. Ja. Det var den siste overskriften jeg har. Den var linket til feine flott. Du røper ganske mye av historien der. Ja. Ja, for overskriften skulle liksom pirre inn. Det var clickbait. Nei. Det ikke clickbait, det det ikke. Nei, det var... Vi var jo I Amsterdam. Ja. På et feine flott hotell for to. Ja. Dette var jo et sånt... Var det et kjedehotell? Nei, men altså, var det et hotell som bare hadde plass til to mennesker? Eller var det et hotellrom som hadde plass til to? Det var et hotellrom med plass til to mennesker. Ok, det var ikke et hotell for to. Det kunne jo vært. Okay. Det føltes litt sånn. Du legger det frem sånn. Ja. Jeg var I Amsterdam I 5 dager I sommer. Veldig, veldig koselig by. Jeg har blitt fortalt at den var veldig ren. Ikke veldig ren. Veldig møkte. Mye søppel. Har du sagt til Erik at Amsterdam veldig ren? Henning, har du sagt at Amsterdam veldig rent? Nei. De jeg har pratet med har sagt at det en ren, ren by. Når du gjør sånn her, så ser det ut som peking. Så. Jeg så den her. Bare mild gestikulering. Men kom til røyking av hasjdel da. Jeg har ikke røyka veldig mye hasj på veldig mange år. Og det å røyke I Norge jo en interessant affære. Det mye paranoia. Og å røyke marihuana I Norge. I hvert fall for meg. Jeg føler at da blir man veldig sett I norske gater, eller hvis man litt fjern. Okay. Det å gå inn på en koffershop var en ny opplevelse for meg, for da var det en dritfjern fyr som sto bak kassa. Og jeg prøvde å få kontakt med vedkommende på en sånn, litt sånn, ja, jeg står I kø og skal gjerne kjøpe det du selger. Men han var mer opptatt av å prate med hun Bertha, som akkurat kom inn døra, og var møkkfjern hun også, så jeg ikke helt sikker på om den samtalen, den kattetingen som de pratet om, var så relevant, egentlig.
kan jeg altså, nå, det så tight for det så mange som vet veldig mye om det her. Altså vet jeg absolutt ingenting om det. Sånne coffeeshop greier. Ja. Jeg måtte lære litt sånn før jeg Jo. For det første spørsmål, kan vi faktisk få kjøpt kaffe der? Ja. Ja, ok, greit. Mm. For det andre, det sånn at det sånn som du ser på sånne dispensaries I USA når jeg på sånn at det sånn, de heter sånn tusen forskjellige ting? Ja, det helt riktig. Okay, greit. Alle har forskjellige navn på okay. akkurat samme. Hva prøvde du? En clean blend. du bare, excuse me, I'm from Norway. What is the most boring name? Ja, jeg skal gjerne ha det rent. Clean blend. Jeg vil gjerne ha det som ikke har tobakk I seg, og så fikk jeg det med tobakk I seg, for det var det mildeste vi hadde. Hva følte du? Hvorfor gikk du for det mildeste? Fordi jeg røyker jo ikke mye, så... Nei, men det ikke greit å begynne på medium, da? Nei, jeg tenker at det litt greit. Men merket du, hvordan var effekten på deg? Jeg jo møkkfjern. Ok. Jeg satt langs en kanal I Amsterdam og røyka. Det jo bare sette seg ned, så sitter du langs en kanal, da. Okay. Jo. Akkurat der hvor vi I sentrum der. Ja, det helt riktig. Mm. Men sitter der, røyker, blir ganske god og kose... Marinert. Mm. Eller du vet ikke termologien for å bli nei. Det en gang. Nei. Jeg ser meg ned, og så blir jeg... Veldig balle, det greit? Ja, det fint. Og så etter 5 minutter så legger jeg merke at det sitter en fyr, og nå jeg på vei inn og blir sånn talkelord. Ok. Nå jeg på vei inn I en sånn... Kjapt status. Du en fyr som svetter mye. Ja. Svetter du mer eller mindre normalt? Da jeg var fjern? Ja, eller balle, som du måtte kalle. Ja. Jeg begynte å svette ganske mye. Ja, greit. Jeg gjorde det. Men etter 5 minutter med å sitte og røyke på dette greiene så ser jeg at det sitter en fyr på motsatt siden av kanalen, helt alene på en benk og han sitter der og det eneste jeg hører det høres ut som det I Brugata og det var jo nesten som å være hjemme borte I gata her ja, riktig. Og der sitter det en fyr som antagelig har tatt litt for mye av alt for mye rart og rapper for seg selv på nederlandsk Og du, nederlandsk, det som å høre The Sims I virkeligheten. For de kan ikke prate. Men ikke Sims sånn tynn lyd? Det Sims hvis jeg hadde vanlig. Ja, sånn ja, riktig. Det jo bare... Ja, det bare lyder. Det bare lyder. Og så høres det ut som du forstår det. Men du skjønner ikke hva de sier for noe. Ja. Det kjemperakt. Ja, for det som litt sånn her ordentlig full dansk. Ja. Ja. Du føler at du har det, men nei. Absolutt ikke. Men hvis du skulle rulle en terning på hvordan det å bli høy på verdens døveste navngitte dop I Amsterdam, ja. Hvordan ruller du terningen? Terningen ruller igjen 4. Oh, ja. Det var, skal du bli sånn hasjfyr nå? Nei, jeg skal ikke det. Nei. Det holder å holde det I Amsterdam. Men det sånn at sånn, fy faen, vi må tilbake til Amsterdam, ass? Jeg skal gjerne tilbake igjen til Amsterdam. Ja. Legger det sånn hver torsdag, sånn take me back bilder og sånn. Jeg bare legger ut et bilde av Amsterdam hver torsdag. TBT. Ja. Henning. Så det var bra. Henning, får høre overskriftene. Overskriftene? Så fort får du kreft? Få høre. Ja, bare kjør på, du. Bare fortell oss. Jeg var I Valdres I sommer. Masse snø. Ja. Stod I baris og måkte snø. I solsterka Det så uvesentlig da Nei, men, og så ble jeg solbrent så, Altså jeg ble like rød som Beffa På overkroppen Takk ja. Så jeg tror Med takk på det røde brøsthåret hans liksom Ja Så jeg tror jeg får kreft ganske fort Ok For jeg smører meg aldri med solkrem Fordi du tøff Ja Tøff deit Det var det Det var veldig kort historie Selv erklært VM-geni endte sist Vi var ferdige med historien Det var hele historien Det okay, var en kjedelig historie ta overskriften. Selv erklært VM-geni enn til sist Neste Prøvde seg på amerikansk arbeidsuke Endte opp med amerikanske pannekaker Ja, får jeg høre Jeg har jobbet ekstremt mye I sommer Jeg har ikke hatt sommerferie Nei. Så jeg har jobbet Jeg regnet på det Siste 2 månedene har jeg sånn 120 timer ekstra Ja, ja. Så det basically en amerikansk arbeidsuke Fordi de jobber De jobber mye ja, de jobber for veldig lite penger 200 og et eller annet timer I måneden Og da fikk jeg skikkelig knekken Skikkelig Kongsberg-knekk Fy faen Jeg har jobbet så mye at jeg bare Fy faen ass. Og så fikk jeg en sånn 3 dager Hvor jeg bare, ok Nå tar jeg en 3 dager Og så dro jeg og spiste Vent ja? Jeg vil bare spørre En 3 dager ja. I din alder ja. For du på vippepunktet En 3 dager enten 3 dager ferie
eller 3 dager fylla. Nej, det var 3 dager med att ligga på soffan och gråta. Ja, det var det. För när du blir 30, när du blir 30 så är 3 dagar det är vara hemma och slappa. Ja. Men för 30 så är 3 dagar på fylla. Och så ändte jag upp med vi drog på Night Talk Diner och så spiste jag amerikanska pannkakor. Var det kö? Nej. Hä? När på tidens dygn var du där? Det var det. På en söndag. Ja, på Frogner. Det var ikke den ordentlige. Kroniske kø, Grünerløkka. Nei, nei, nei. Men, nei så jeg klarte ikke de amerikanske arbeidsukene og endte med pannekaker med maple syrup. Hva innebærer en amerikansk arbeidsuke? Oh, ja, det var mer enn 45 timer i uka. Altså, hvis du ikke følger med Erik, så får du ikke med deg. Erik jobber jo ikke. Så. Jo, og videre. Ja. Var på VIP med superstjerne. För nej det vill jag inte göra. Du vet. Är det så att du bara säger si, jag var på konsert med brodern min. Jag var på Justin Timberlake så vill jag. Jag på Justin Timberlake inte på. Aldrig varit på det mänskliga som är mer stolt av att han var på Justin Timberlake. Jag älskar Justin Timberlake. Herre. Jag har min JT-skjorta idag. Ja, ser det. Och sista skulle till Roma inte med att bli böttebärer. Inte bössebärer, men böttebärer. Ja, kör. Jag vill höra. Jag skulle till Roma på bröllopsresa. Mm. Med snälla på första rad. Horrible shout out till Erik. Jag var klein. Ja, hun vet inte än. Ja. Nej men så ändte upp med att bära bötte med spy istället för. Ja, fördi fördi hon bär på en liten George Michael. Ja, Jorge Michael. Ja, Jorge Michael. Ja, och det ska jag säga att Henning ska barn kort applaus. Mens halvparten här sitter och tänker. Så tight. Nej, vi skulle till Roma på bröllopsresa. Var sån yes, ass ferie. Ja, vi har bokat den restaurangen. Det bröllopsresa. Du har varit på du var på Maldiverna i 48 veckor då. Det bröllopsresa del 2. Det är två uppföljaren. Alltså när man bor på Frogner så har du bröllopsresa vart år. Jag var över ett års bröllopsdag då. Ja, okej, okay, då hänger jag. Ja, whatever. Men alltså liksom allt var klart. Den restaurangen var bokad, allt var liksom på ställ och så var det sån blö. Alltså bara bære til dusjen og liksom tørke spy og det har blitt immun mot spy jeg nå. Jeg kjenner at dette her var veldig hyggelig for hun som sitter på første rad som du pekte ut og altså, sånn, ja, sånn, det var sånn 15 ganger om dagen oppkast. Kan du se på henne mens du sier det? Nei. Jeg pleier generelt ikke å se på henne sånn, ellers. Men det veldig hyggelig at du skal ha unge da. Det veldig hyggelig. Har du begynt å grue deg? Til hva da? Til å få barn? Nei. Burde jeg det? Ja, det jo grugleding involvert. Det ikke som å kjøpe en ny stekovn, liksom. Det jo litt vasken mer. Vasken to ganger om dagen. Jeg trenger det også. Pass på at det rent. Jeg jo veldig mye med dere, da, så jeg vet jo hvordan det å være rundt barn. Oh. Det var en lei joke, altså. Ja, det var ganske lent. Det er sånn, allerede sønne, nå... Du, men jeg sønn av en bergenser, har... Ja, dårlig humor. Dårlig humor ligger latent. Du? Ja. Hva, hvis du må, nå synes jeg du må gi 4 forslag til gode navn til barnet til Henning. Oh. Ja, men jeg har allerede ett navn, ja. Jeg liker det ikke. Nei, det ingen som liker det, bortsett fra meg. Jeg, fordi at mor er, jeg forstått det rett, halvt brasiliansk. Så da blir det et barn som blir kvart brasiliansk. Mm. Og da tenker jeg sånn der... Litt brasiliansk, men noe som fungerer på alt. Og da har jeg sagt Max. Max? Jeg synes Max er et ille flott navn. Men kan du finne på 3 navn til? Ja. 3 gode navn. Baldwin. Ja. Mm. Baldwin. Og den sa godt. Sturla. Kalk. Og Vonk. Det er det. Men egentlig så vil jeg at jeg og Patrick fra Force Fed Horset vil at den skal hette Max Kelvin. Det er nei. Jeg tror jeg egentlig bestemt meg for at jeg kommer til å kalle det barnet Max uansett. Det er notert på den lista mi med, som jeg tok opp på Rockfolk tidligere med Bruce Gunnar og Blake Bjørnar. Ja. Du har også skiftet navn. Ja. Det tok vi aldri opp. Du har skiftet navn. Du har tatt din kones navn. Ja. Det synes jeg morsomt. Jeg ga hun mitt også da. Jo, ja, er det det? Har du switchet begge veier? Det ikke offisielt på Facebook, så det ikke offisielt enda. Men det offisielt i passet. Hun ikke like komfortabel med det som du. Nei, det ikke så bra. Du har fått litt sånn eksotisk tillegg i navnet ditt, mens hun har blitt fornorska, litt sånn der halvdøv. Det ganske kleint. Det ganske kleint. Men det var din oversikt. Det var mine, ja. Var du skuffet? Nei, jeg synes det var fint, ja. Jeg var bare ikke interessert i en VM-greie, for den lukta fotballspritt. Ja, den var ganske dårlig. Nesten bæsj i kofferten.
Den, den, ja, alt med bæsj. Ja, min datter bæsja på gulvet her om dagen. Også var hun fryktelig nære kofferten. Men hun bæsja bare på den der lille lappen, som den der taggen du får, som de rapper. Oh, ja, ja. De rapper rundt sånn bagasjetag. Ja. Så sto hun klissnaken, så sa jeg til min fru, kanskje ikke la henne gå naken rundt, eller det kan at hun driter litt seg. Og så tok det 32 sekunder, så dreit det oppå, oppå selve bagasjelappen. Altså, men, var ikke opp i kofferten, men det var sånn selve. Men var det... Så jeg kunne rive løs den lappen, og så løfte bæsj via. Ah, ja, for det var en fast bæsj, det var ikke sånn sprutbæsj. Nei, det var litt... Den var litt bløt. Den var litt bløt. Det var jeg med på. Og så var det litt bæsj på gulvet også. Men, okay. Men det ordnet seg. Kan jeg spørre, var dette hjemme? Ja. Eller var dette... Det var hjemme, ja. Det var hjemme, ja. Jeg pleier ikke å legge koffertene mine sånn rundt. Å ja, nei, men jeg tenkte sånn om det var på ferie når dere skulle dra, at hun hadde bæsjet i kofferten. Og så liksom at dere kom hjem og så var sånn, oi, shit, har du bæsj? Nei. Det hadde vært veldig gøy. Nei, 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 det var med at kofferten bare lå hjemme. Oi. Ferdig utpakket. Ferdig utpakket, ja. Vært på besøk i egen lukt. Det er jo vi hver eneste tirsdag med. Hver tirsdag. Nei. Ingen interessert i hver. Ok, da får jeg høre. Jeg vil høre. Jeg har alltid sagt at når jeg lukter vondt, så lukter jeg Kreta. Det er sant. Og så nå har jeg vært i Kreta. Så det er enkelt og greit for det. Er det lukta det som Kreta? Altså, det lukta... Ja, men jeg har alltid sagt at hvis du lukter... Åh, faen, jeg lukter i Kreta. Liksom. Ja. Og da tenker jeg at det er duften av svett. Og hvis du er i Kreta, da er det ganske varmt, så da er det kanskje svett. Jeg vet ikke, det er bare den linken jeg har sagt i mange år. Flau over egen musikksmak i møte med maritime forhold. Ok, gi meg. Jeg var på en ferge fra Bodø over til en øy som tok jævlig lang tid. Eller fra en øy til Bodø, det tok jævlig lang tid. Og så var det så flott og majestetisk norske forhold oppe i nord. Med hav og sjø, og tenkte jeg, nå skal jeg se 8 valer og 15 ørner og alt på en gang. Så det sto jeg, så hørte jeg på live Pirates of the Caribbean soundtrack på trådløse hodetelefonen, mens jeg sto mutters alene ut på dekk på en ferge. Nei, men det var hakket før. Og så hadde jeg hekseskudd og dritomtryggen, så jeg lente meg sånn metall i en rekkevei. Hekseskudd? Ja, ja, ja. Når jeg er gammel mann. Ja, ja. Og så sto jeg og hørte på Pirates of the Caribbean medley av Hans Zimmer live i Praha på repeat. Det var, og da kjente jeg at jeg ble litt flau av meg selv, så tenkte jeg, det her, det må ingen vite av det. Du, hvor lenge gjorde du det? Den båtturen tok cirka 45 minutter. Og du sto der i 45 minutter? Ja. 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 Ja, jeg vil bare vite hvor mange ganger du hørte på den, så... Den medleyen var cirka 12 minutter, da. Så hvis du bare gjør matta på det, så er det 4,5. Ja, det var nok. Bestilte et produkt som trolig er 15 meter for stort. Det har jeg hørt allerede. Det har vi. Har du hørt det? Ja, du sa det. Du skrev det jo til oss. Erik har bestilt Rockfolk Backdrop. Yes. Vi fikk melding. Hvor, det var 28 meter lang. Nei, men, hvor mye er... 58 feet. Fikk vi melding om. For jeg bare bestilte det største de hadde. Så det viser seg at vi er klare for enhver festival. Ja, ja. Og vi som fyller Vatland til randen her, ja, så er det jo... Det er godt at vi har forberedt deg. Ja. Rock and ring next. Har du lagt på sånn passord som du ikke husker i fylla nå? Er det det? Til hva da? Sånn internett. Sånn at du ikke går på samme smellen og bestiller 58 fots banner til neste bandet ditt. Nei, det er ingenting som kan holde... Nei, det finnes ingen mur sterk nok mellom meg og AliExpress. Siste er 30 års kleskrise. Nei, da lar vi det ligge med det. Nei, jeg tror det er greit. Den ser vi allerede. Ja. Den har jeg sett i de siste 10 årene, mann. Men da er det sånn at vi skal prate med noen herremenn. Ja. Som sitter bak her, kan ikke dere komme opp, da? Hei! Skal du ikke si noe mer mens de går? Nei. Du bare gjør det kleint og behagelig å komme opp på scenen. Ja, ja, ja. Ja. Har dere lyd? Lyden er her. Ja, nydelig. Jau. Jau. God dag, herremenn. Velkommen til Gars. Takk. Takk for det. Orango. Er det riktig om jeg sier det sånn? Hvordan ønsker dere å si vi begynner der? Allerede der begynner vi. Det er helt perfekt. Orango er innenfor. Fint det. Fikk Orango. En tysker ville sagt Orancho. Orancho ville en tysker. Hvor begynner vi? Hvem starter hva med hvem, når og hvor?
Kanskje du ta den? Skal jeg ta den? Ja. Jeg synes du skal få lov til å ta den. Nei, vi startet jo tilbake i 1999. Ja. Oi. Skal vi se, det 2018 i år, så... 38 år siden, cirka. Ja, dere har snart 40 års jubileum. Ja, og så ble det etter en intens første periode, så, hvor vi blant annet bodde i lag et helt år og bygde et studio og var liksom isolert og bodde i Sunnhordland. Hvor var det da? Sunnhordland. Hvor er den? Rosendal. Er det høyre eller venstre for Sandvika? Ja, venstre. Det Jeg tror det høyre for Sandvika. Nei, det venstre. Ja, det blir nok til høyre. Eneste geografen jeg grafisk jeg kan. Og så tok vi pause, og så kom vi tilbake sammen i 2010. Så lagde vi plate, og så vi liksom, ja, holdt det gående så jamt ut siden da. Men i 99, bor sammen, bygger studio sammen, øver sammen, pause. Ja, det, jo, det blir litt sånn, det ble litt sånn, ble litt mye. Line-upen? Samme, eller? Ja, den var det da vi, frem til faktisk 2015, når Halvar kom inn. Mm. Det var trio hele veien, eller? Det var trio hele veien. Men vi flyttet jo fra Oslo og til et bitteliten plass, og han... Hva var tanken bak det? Bygge sitt eget studio i et hus og gjøre alt selv. Det for dyrt i Oslo. Ja. Boligmarkedet ja, i 1999. Boligmarkedet. Krise. Nei, vi kjøpte jo faktisk i og annet Trombisen. Vi kjøpte jo et forretningslokal oppe på Grunnløkka. Det var tanken vi skulle lage øvingslokal i kjelleren. Det var en nedlagt bordell faktisk. Oi. Så satt sånn kontraktsmøte med horemammaen og sånn. Men det jævlig rart, for jeg hører stadig vekk om at det liksom, at der var et gammelt bordell, der var et gammelt bordell, men jeg har ikke, det har jeg aldri tenkt på sånn sånn her bordell. Nei, men da vi tok over det, så var det noen gamle grønne skinnsofa, papirdispensere på alle rom, og hva, sol- og kroppspleie, var et sånt stort lysskilt, det fikk vi ikke ta. Jeg kommer aldri til å se likt på en grønn sofa igjen da. Nei. Her har det vært bordell, skal jeg tenke hver gang. Ja. Har... Men så gikk det ikke det da, så vi måtte flytte ut av byen. Så, men hvorfor ble det Sør-Hordaland? Sunn-Hordaland. Ja, til høyre for Sandvika? Ja, fordi Trommisen hadde et par besteforeldre som hadde et ekstra hus som vi kunne få låne. Ja. Tilfeldigvis. Bare... Tilfeldigvis. Så, her, sånn. Ja. Så det var sånn. Ja. Så dem, Trommisen og bassisten jobbet som forskalingssnekkere, og jeg jobbet i lokalavisen. Men det høres ut som en vanvittig sånn investering, da. Bare flytte fra alt, sette i og sånn, og så på en måte... Så blir det pause. Men altså, hvor lang tid tok det fra bygging og etablering til pause? Ikke så lang tid. Nei, men det kjennes, det må jo ha vært litt tungt. Vi ga ut en plat, vi bodde her i laget år, ga ut en plat også, og så gikk det egentlig ganske bra, så ble det pause. Ja. Og da flyttet folk? Nei, vi flyttet tilbake til Oslo og drev med andre ting. Vi var jo bare litt lei, liksom. Det er ikke så rart. Nei. Det er en intens opplevelse. Det er en bra... Alle band burde gjøre det for å teste forholdet. Flytte til en byggestudio burde ha 7-8 år pause. Alle band. Men det var også sunt da. Men ja, og så er... Hvem er det som gjør at du våkner til liv igjen da? Dek hadde vel, i den pausa der, så hadde Dek hadde vel også et enda band. Dek, altså du, han Trond og han Karl Joachim. Jo, det var noen greier. Men det som, det var vel bare... Dek hadde jo ikke lyst til å spille rockat. Ja. Var det derfor Dek tok opp at? Ja, det var vel sånn. Det var sånn. Lyst til å spille rock. Hva kan du vet? Ja, jeg har jo ofte hørt om denne historien så mange ganger. Ja. Wikipedia. Er det sånn her å komme sist inn i et band? Nå skal du høre den samme historien. Ja, nå skal du høre den, gutten min. 1999, da var du 7 år, var du. Da flyttet vi til høyre for Sandvik. Men det er faktisk sant, den Halvar er jo... Det kommer ikke yngre enn meg, du. Det er ganske mange år. Er du gammel nok til å være pappaen hans? Ja. Da hadde du vært veldig ung, far. Hvis jeg hadde blitt pappa da jeg bodde på ordentlig på Bøgda, så tror jeg kanskje... Ja, men alle på Bøgda får kids når de er sånn 12. Ja. Men det er jo ikke 14 år mellom... Hvor er du verdt den? Jo, jeg kunne vært pappaen, altså.
Ja. Kjempeung far. Det deilig å se sånn far-sønne-kjærlighet. Ja, ja, ja. Men ja, så begynner ballen å rulle igjen. Men det var ren og pur. Ok, vi får spille igjen. Men all, det var ikke noe nag liksom, i mellomtiden der. Om det var noe i pausen liksom. Nei, nei, det var ikke noe sånn dårlig stemning. Det var bare sånn, nei, dette orker vi ikke akkurat ikke nag, nei, det var meg sånn, ja, ja. Da her, det orsker vi ikke. Men så får du lyst igjen da. Hvis du bare lar det gå noen år. Så da har vi bare egentlig kjørt på. Det var ikke noe nag, men var det gnag? Det var gnag. Gnag, ja, litt gnag på det. Er ikke alle band litt gnag, ikke det? Liksom? Man må bare, litt gnag. Ja, men han kom sist inn. Hva skjedde med han før han? Han ville ikke mer. Nei. Var det gnag? Han, fått, han fikk nok en gang til. Ja, ja, riktig. Han fikk nok, og så gikk det, ja. Han får nok med 7 år som helst. Ja. Måtte bli det vel, ja. Nesten. Han flyttet til Sunnhordland igjen? nei, han bor ute nå ute i Strømmen. Ja, Strømmen, ja. Høyre eller venstre for Sandvik? Venstre for Sandvik. Nei, motsatt vei, Erik. Ja, det er motsatt. Det er ikke, jeg har ikke noe for Sandvik å gjøre. Ja, men jeg kan, jeg skal være helt ærlig, og det er liksom ikke sagt noen av episodene hvor jeg har snakket om Sandvik og sånn, men det er liksom... Snakker om venstre til Sandvik, så har jeg ikke peilet. Det er bare høyre jeg har peilet på. Det er bare høyre. Utrolig flett. Men bandnavnet, bare sånn for å ta med det også. Har det vært noen andre bandnavn, eller var Orango fra starten? Nei, det var Orango hele tiden. Hvorfor det? Jeg vet ikke. Hvor kom det fra? Jeg vet ikke. Det var jo... Fint, det rullet liksom fint. Orango, det ble sånn lett å si. Jo, men det, jo, det må jo komme fra et sted. Jeg kan ikke bare sitte et sted og bare... Orango, det rullet fint. Ja, det, men det, var, det er jo en historie her med... Når vi var i Tyskland og spilte her for en stund siden, så var det en intervjuer da. Som vi skulle gjøre et intervju. Og han, intervjueren, han hadde virkelig gjort hjemmeleksa si. For han begynte intervjuet med å si på sånn engelsk, sånn tysk... En sånn engelsk med tysk aksang da, sånn... Orange is an island in the Pacific. Have you been there? Oh, ja. Det var spørsmålet da, åpningsspørsmålet hans. Det er... Og da fant vi ut det da, at Orango er da i øy i Stillehavet. For det er liksom greia med ordentlige journalister som gjør research, og så er det de som prøver litt hardt, og så er det vi som er helt nede som ikke gjør noe research at all. Som knapt vet hva venstre er fra Sandvik her. Det er deilig. Men researchnivået i Tyskland er det jo skremmende. Skremmende høyt. Ja. Ja. Det er... Velkommen til Vattferden. Ja. Kan fødses datum til bestemoren din og sånn. Hæ? Hva sa du for noe? De kan fødses datum til bestemoren din. Åja, ok. Jeg kan ikke min egen bestemors fødselsdatum. Det hørtes ut som noe helt annet, men vi går videre. Så, hva var det du trodde du hørte? Nå ble jeg veldig nysgjerrig. Nei, det er jeg ikke helt sikker på. Det var et eller annet med fødsel. Fortsatt, du har fortsatt fjern på den milde harsen. Fødsel og bestemor var ikke helt... Låtskriving. Hvordan fungerer det innad? Vi er litt usikker på om det fungerer. Det var en annen her ute som synes det var morsomt at jeg stilte det så brått. Jeg tror ikke det var det at du stilte det brått, det var mer at du var litt sånn daff. Litt sånn, hvordan fungerer det? Ja. Nei, men det er en skjønne på en måte at det plutselig ut av intet så kommer den voldsomme inspirasjonen over det. Og så bare unnfanger du en låt. Men er det, også, hvem er det som unnfanger mest? Ja, det er, eller hvem er det som presenterer mest? Ja, nei, det er Helge. Helge som unnfanger mest. Men det er jo ikke ja, vanlig. Nei, det kan skje på mange måter det. Av og til så må du bare ha en låt til. Og så kanskje det slår heldig ut, eller kanskje det blir dritt. Ja. Det har noe vært ofte slik at, i hvert fall på to platene jeg har vært med på nå, da, at det kommer en låt i studio. Har du noe flere vært? Ja. Og så er det på den nye skiva, så er det jo til og med da et par låter som en låt vi har laget helt ihopes, en låt som jeg har laget. Ja, det er jo faktisk, ja. Ja da. Det er jo ofte sånn... Det er ikke det jeg hadde glemt. Ja, den er den dårligste, så skjønt. Nei, den er kjempebra. Men det er jo ofte sånn, jeg lager låtene, du er bare bassist, du bare spiller det jeg sier. Ja, det er fint. Da skal jeg spørre deg da. Hvor streng er den på sin egen idé? Helge? Ja. Du, han er ikke streng i det hele tatt. Er det ikke det? Nei. Så deilig. Han lar det være åpent rom for å musisere og spille forskjellige toner i en slags forskjellig rekkefølge. Så koselig. En slags supersmart og lur utspekulert diktator. Ja.
Nej men det handlar nog om att bli gammal som vi snackade om lite I stad för vi började sändningen att du är liksom så trygg att du bara kör på med bilen så att då är du inte så stressad på så tonen längre. Ge lite fan. Det är gott det. Ja, det är deilig. Mm. Studio då när du spelar in? Spelar in och live eller är det del för del eller hur är det går fram primärt? Det har väl varit trummor och bass har varit live vad som är eller trummor alltså trummor bass och gitarr spelas live. Mm. Men så är det väl men så är liksom huvudfokuset först är trummen då. Mm. Är det klick utan klick? Det är väl konsekvent utan klick. Ja. Det är någon klick. Gruver ikke så mye med klikk, Erik. Hva for feel, vet du, feel, det sant. Vet du. Ja. Kan ikke spille, hører, kan ikke spille 70-tall. Så. Vi spiller ikke sånn metrisk, radiovennlig popmusikk. Vi, det, med oss så må det liksom flyte litt mer. Ja. Har det vært sånn hele? Det går litt opp på det tempo, altså ikke mye da, men litt sånn så at det litt ja. Fælt. Det slingringsmål. Det blir jo litt sånn at han prøver å spille så tight han kan, på en måte. Så tight som du evner. Ja, vi hadde på et t-shirt. Prøver å spille så tight. Ja, ja. Det faktisk, det merch. Ja, det merch. Og Rago, vi trenger noen ny merch. Ja. Ja. Høydare, hva har vært høydare hittil? Nå har dere kanskje, du har jo vært med litt lengre enn Herman til din side, men dere kan jo ha forskjellige opplevelser av en høydare med Orango. Orange. Jeg tror høydaren sånn total opplevelsesmessig I forhold til å være et band kommer det I sommer på hippiefestivalen Burg Herzberg I Tyskland. 12.000 hippier, ordentlig dritfjerne. Pissefjerne hippier. Bøttefjerne hippie, ja. Se, her kommer alle beskrivende ord for å være fjern. Ja. Hvor var dere I sted? Ja. Og, Hvor var det du sa det var? Burg Herzberg, det et sånt, egentlig et stort et stor åker utenfor, ikke så langt fra Frankfurt. Nei, det var vel I nærheten der. Og der har de holdt på I 30, 40, hva langt det? 50, 50, 50 år, 50 års jubileum. Ja. Skikt gammel fest. Og det var små hippie-unga og gamle hippie-kalla og alt. Et astro, et astrologi-førstehjelpstelt. Ja, det var bra. Det sant, det ikke tull. Hvis månen sto litt feil I forhold til Venus eller et eller annet sånn, og da kunne du få førstehjelp da, hvis du følte deg litt dårlig. Okay. Hvis du gammel hippie, ikke greier å spille solo når stjernen står akkurat der på sånn, kan du bare gå rett inn I astrologi-førstehjelpstelt. Ja. Men arrangørene litt av samme ula også, eller? Eller var det ryddig på den siden? Nei, jeg vet ikke. Men det var jo faktisk på stell, synes jeg. Ja, det var kjempefine folk å ha med øra og alt. Ja, for det ikke sånn der, når vi går på? Jo, da dere går på den scenen der, når Venus står I tanken. Nei. Nei, ja. Nei, så, hadde, så ille var det ikke. De hadde et sånt tidsskjema. Ja. Fikk dere betalt de førte det til dem. Fikk dere betalt I viner I snitsel og... Ja, vi fikk betaling I hasjis. Ja, riktig. Det var begge som er det din høydepunkt. Var det begge tos høydepunkt? Jeg tror det bandene sin sitt høydepunkt. Det godt å ha et eget ordentlig høydepunkt. Ja, du må bare bøye deg for hva han sier. Eller? Ja, du kan ikke ha et eget høydepunkt. Vi kan jo dele opp I et band-høydepunkt, og så Helge sitt høydepunkt, og så mitt, og så kan vi ringe en Trond og høre ja. Høydepunktet av oss. Det veldig gøy å ringe Skype. Hvis vi går andre veien da, nedtur. Nedtur, ja. Hvor lang tid har vi, ja? Vi har tid. Vi har kuttet ut litt, ja. Så vi har tid, altså. Det må vel noe sånne, altså, nedtur, jeg vet ikke om jeg skal kalle det det, men det var kanskje på den, på, jeg må nok kanskje innrømme det, på den første sånn Tysklandsrunden vi gjorde. Der var det I hvert fall kanskje, det var kanskje spesielt en plass, ja, kanskje flere plasser som må skilte seg ut, men for det var veldig sånn, Det var litt varierende type klubber da, kan du si, som vi spilte på den første Tysklandsrunden vi gjorde for. Hva mener du med varierende klubber? Varierende kvalitet på klubbene liksom? Ja, eller hvor kul, hvor artig det var å spille der, kanskje. Ja. Det kan kanskje sies. Men det var ikke sånn at du var liksom boket inn på en teknoklubb? De hadde bare satt opp ting. Det var liksom... ikke feil boket, eller det var ikke sånn type. Nei, det var ikke sånn men, type. Men det var liksom, det var den der ene plassen som det...
det var på en måte veldig som å spille I en slags stue som var på en måte men scenen så ut som en stue eller det var bare veldig du, han beskriver Raw Sewage på Røros på Røros, ja, riktig og ikke at han egentlig trenger å være så utrivelig å spille I en stue det ikke det som poenget men det var bare noe med det som var pluss et veldig et oppvarmingsband som var fryktelig vanskelig å ha med å gjøre og, hvorfor det? Nei, for de ville på en måte styre showet litt, da. De ville styre hvor rampa våre skulle stå liksom, og litt sånn ting, og det var litt var det lokal poka? Det var litt var det lokal poka, liksom, var det fra området? Ja, det var litt tyskt eller sveitsisk Nei, han kom helt fra Sveits Ja, sveitsisk Åja, riktig jeg skal, navnet, jeg skal aldri si det navnet Jeg skal aldri ta det navnet I mitt munn ja, Noen gang, så jeg skal ikke nevne navnet men, Ja, fordi vi har noen som ikke nevner Men de heter nevne... Dirty Sound Magnet De noen heter det Ja, fordi vi har noen som ikke vil nevne navn Fordi de sånn, ah, tenk om de hører på Sånn, det så kjipt å si Nei, de hører ikke, Nei, de hører ikke på det. Nei, ja, de hører ja, sånn, generelt om band I Norge Jeg glemte å si det da Vi har en del streaming fra Schweiz Det mye der, faen, det mye Ok, ja. Gått opp litt du, det, du enig? Eller har du noen andre? Du har en litt lengre historikk Så du har vel kanskje noen andre Nei, ja, det har jo Det har vært mange nedturer, så klart Ja, de 8 årene er det Det var så veldig unisont og enighet om Høydar, ja. Ja. Nei, men jeg tror jeg har fortrengt dem ned til den, altså. Enten så har jeg vært så voldsom at jeg rett og slett har fornektet at det har skjedd. Men jeg kommer ikke på en eneste nedtur som verdt å nevne. Så det sånn, litt sånn, åja, den konserten her kunne ha vært bedre ja. Men det jo ikke så ille det Nei, det ikke det, det var det laveste publikum du har dratt Altså det laveste antallet, eller det laveste ja, ja. De høyde Begge det Vi har spilt for en bitteliten fyr I, nei. Ja. En bitteliten fyr Dvergefestival I Tyskland Det laveste publikum Jo, det var Der kom han ja. Det nedtur nå ja. Der kommer han Vi spilte, det var I 2002 Så var vi I Ålesund og spilte En konsert på et sted der Samtidig som Smokey Hadde gratis konsert Utendørs Rett satt med Så vi hadde 2 stykk ja. Og de gikk Etter sånn, kanskje 2 minutter eller noe sånt Han ene sa til den andre, vet du, det sånn Smokey-konsert der Ja, ja, ja Det det og det er free smoking ja, ja. Det ganske tøft ass, At det ikke kommer noen Det liksom tøft I seg selv Men når du vet at alle dratt vekk av smoking Det enda hardere Dek fikk rett og slett oppleve hvordan det var Og living next door to Alice Rett og slett Det ikke noe moro Vi gjorde det Hva veien videre nå? Dere har spilt en del I sommer nå Ja, vi har gjort litt Det var spilt egentlig ganske lite I år altså, Men litt festival og sånn har vi gjort Men vi har gjort ferdig en ny plate Som vel på vei I trøkken As we speak Er det noe titel? Er det hemmelig liksom? Nei, plate skal hette Evergreens Evergreens? Nice. Hva ligger bak da? Nice. Dette her jeg kjennskaper Clean blend Nå ble jeg på tørn Det har ikke så mye det å gjøre Det fordi at det plate bestående av kommende tidløse klassikere Som alle skal nynne på mange spor ja. Men og den kommer Mange spor? Oh, ja. Nei, den har bare 7 Klokker inn på Klokker vel inn på noen sånn 40 minutter Og det en eller annen 10-minutters, 12-minutters låt Ja, ja, ja Deilig, deilig Vi har gjort, vi har et S-I-R med vi har Vi har gjort vår 2112 si Oi, har dere en rot I ærmen? Vi har gjort noe nytt, ja, vi har gjort noe som vi aldri har gjort før Det en kjempelang låt Dritlang låt Dritlang låt Er det progga? ja, det nesten litt progga altså. Nei, det det ikke sånn superprogga Er det noen release date på den, eller? 30. november 30. november Håper vi da Hvis ikke det skjer noe tull Hvis ikke så sender vi en sint mail til deg Hei! Hvor du sa ja. Vi har det på tape ja, ja. Vi har det på tape Ja, men det gleder vi oss til, det blir bra Vinyl, digitalt Alt Alt? Ja, ja, kassett? Kassett? Nei Minidisk? Nei Skuff Han som turnéleder for oss har kjøpt seg en gammel
amerikansk bil, en kan det hette, en Dodge Dart. Ja, Dart. Og ja. Som har sånn 8-spors kassett sånn, oh, som han hadde så. Kanskje vi må vurdere det. A-track. A-track. For det litt sånn svær sånn svart kledd der, ikke? Ja, ja. Som liksom det godt. Det kan, sånn VHS størrelse, ikke? Ja, du kan mixe litt selv og ja, det blir vi får se. Kanskje det, men I hvert fall digitalt og CD og vinyl da. Blir release konsert også da, eller kanskje? Ja. Er det noen takker om det? Det blir på, de tror vi kommer tilbake til det på nyåret faktisk. Vi venter til det da. Da det sånn at vi har jo masse dumme spørsmål. Det har vi jo alltid. Dere klare for å stille på noen dumme spørsmål? Spørsmål, Erik. Ja. Dere har jo på en måte ikke, hvis dere sa nei nå, så hadde det bare vært kjipt. Nei, nei. Sorry, det har vi sagt. Jo, men bare kjør på. Da det sånn at begge skal stille på svare på det samme spørsmålet. Blir det flaut? Ja, det kan godt hende. Uff da. Vi ser. Nå revurderer du, vet du. Nå revurderer han. Det kan bli. Nei, det ikke, nei, det går bra. Ikke nødvendigvis. Jeg har noen som litt flau her. Ja, men, nei, jeg har, jeg må rekke sånn avfall. Må rekke sykkelen. Ja, må rekke sykkelen. Sykkelen ferdig med å gå ut. Så. Vi begynner her da. Hva verdens kuleste land i dine øyne? Med meg eller Helge nå? Begynner med Helge. Når jeg peker på deg, så det... Da det meg. Da det deg. Ok. Verdens kuleste land trommevirvel, Norge. Hva mener du det? Ja. Det verdens kuleste land? Ja. Kan de få lov å være enige med han? Ja, det lov. Ja. Vi jo ikke borte mer enn kanskje et døgn I Tyskland som sist, og føler bare, ah, deilig. Og Norge, verdens beste land. Ja. Det såpass, ja, ja. Lenge den der hjemlengsen, den kommer vel ja, på Gardermoen, ikke? På Gardermoen, ja. På den der utenlands, når du går inn på den utenlandsgreia der, da kommer hjemlengsen. Ja. Hvordan jeg personlig, og hvordan det fremstod den der hippiefestivalen, så hadde det kanskje vært litt Norgestrengende på det tidspunktet jeg var, faktisk. Henning, har du spørsmål? Ja, ja. Det har jeg. Beskriv livet ditt med en filmtitel. Eksisterende film, da, eller? Eksisterende film. Ja. Eksisterende film? Det vil, ja. Altså, en eksisterende film? Ja. Altså, den kan eksistere på DVD og være innspilt I ja. 1970. Ja. Gudfaren. Det her, ja. Det fint. Natural Born Killer. Så egentlig killer stand. Ja, egentlig tenkt å ta det med beskrive livet ditt med en Fast and Furious filmtitel. Ja, det blir limitert. Ja. Fast and Furious, ja. Ja, det ble det. Eirik? Meg, ja. Hvor ofte skal man gå med panten man har hjemme? Hvor ofte? Ja. Jeg vil spørre jo hvor mye pant som hoper seg opp, da. Men jeg vil si I hvert fall... Altså, hår andre uke, I hvert fall. Hver andre uke, ja. Ah, om, men hvis du tar en fast liksom, hår helg, så hår helg. For det blir så sånn ølbokser begynner å lufte så fælt etter hvert. Så... Skyller du ikke ølboksen når du ferdig? Jo, jo da. Men lel. Med sopp. Men såpe, nei. Men Lano. Nei, nei men jeg vil si hår og synd da, jeg tror jeg. Hvor mye regner du da? Så det to bæreposer, en bærepose? Ja, da to bæreposer, så det helt sånn maks. Det maksen, ja. Det du får ikke bært noe mer. Jeg har sett noen som har bært mer, så det... Okay, du sier det. Jeg, ja. To bæreposer med to flasker, og det det du greier, liksom. Okay. Ja, det to hender. Du bruker, når den tyngste flighten skal inn, da du alltid borte. Ja. Når sånn kaffe, liksom. Du skaffer bildebevis på deg. Ja. Helge, hva mener du om panten? Den må tas to ganger I måneden, avhengig av... Ja. To ganger I måneden? Det jo annen uke, det. Det annen uke, det, ja. To ganger I måneden? Ja. Annen hver uke, ja. Ja, I forhold til litt annerledes enn bare. Hoderegning. Mye pant sånn cirka på en sånn to uker? Hva skjer med pantefasen? Ja. Nei, det er ikke så mye. Det ikke så mye, det. Det en eller to bæreposer, eller fem? Tre? Det jeg synes fascinerende med panten jo at alle uteliggerne har doblet årslønna seg. Det synes jeg helt spinnevilt. Hvis du jobber og tjener 350.000 I året, så får du liksom 700.000. Det jo fantastisk for alle uteliggerne. Det dobbelt så mye. Altså, men hvor ofte panter du egentlig? Jeg går så fort jeg har omtrent en bærepose. En bærepose? Og en, bare en. Ja. For det ikke så langt I butikkene. Jeg synes det litt deilig å bare få det ut. Ja. Bor I en liten leilighet. Men det ikke litt døft at hver gang du panter så det 26 kroner? Nei, det helt greit, for jeg skal ikke ha dem.
Jeg trykker alltid på den lotto-ting. Pantelotteriet? Ja, men ja. Men har du vunnet lotteriet? Aldri vunnet noen ting. Har dere vunnet noe på pantelotteriet? Ja, ja. Jeg har vunnet i panta for 6 og 5. Vet dere hva dere, hverandre har vunnet i panta? Ok, Helge, gjett hva han vant. Og så Halvard, så gjett hva han... Helge, hva tror du han skal si? Hvor mye tror du han vant på pantelotteriet? Du må gjette hvor mye panta for. Du pant... Ok, du panta for 50... Mm-hmm. Og du vant 50. Det var nærme. Var det? Ja, det var nærme. Hvor mye panter du for? Skal jeg si det? Ja, ja, fortell. Jeg pente for 56. Jeg vant 50. Ok, bra, 6 kroner minus. Du hadde vunnet også, hadde du ikke? Nei, aldri. Nei, aldri vunnet. Nei, nei, nei. Du ble så... Noen av dere vunnet? Ja. Nei, men nei, altså, jeg panter sånn en gang i halvåret. Hvor er det du har panten i denne? Boden. Under sengen. Eller som jeg sier, overalt. Overalt. Og da er det sånn 17 poser. Holy shit. Da blir jeg sånn, da blir jeg sigøyner. Men har du to boder? Altså har du kjellbod, loftbod? Ja, jeg har kjellbod, utbod og innebod. Har du bare sånn, har du sånn penteluke fra leiligheten? Bare slenger deg ned etter boden? Jeg prøver å ta sånn kasser. Kult, ja. Sånn er det sånn old school. Sånn nei, men altså, jeg har pantet en runde, men det ikke hjemme. Det helt sant, på øvingslokalet etter en sommer. Ja. 786 kroner. Det faktisk, jeg har faktisk pantet mer enn da, for jeg bodde i et kollektiv med 4 karer som hadde nytt 17. mai-fest. Da var det 863 kroner. Oh. Trykte du på... Ja, hvorfor var dette så fascinerende, Erik? Hvorfor var dette så spennende? Ja, ok, greit. Pant er spennende. Pant er spennende. Men det du angrer på nå er at hvis du hadde gjort det nå, så hadde du hatt 1700... Ja, ikke sant? Og det driter mye på panten. Masse pant. Nei, for det må være sånn 2-kroners panteboks. Fordi gamle skal vi la panten ligge nå, eller? Vi la panten ligge. Mm. Lapskaus eller sådd? Lapskaus. Lapskaus, definitivt. Jeg er helt enig. Enig? Ja. Hvem er dårligst i bandet? Dårligst vil du presisere? Generelt dårligst. Ah, oh, shit. Det er lov å call out han som ikke er der. Ja, men det er deg. Det tør ikke, for han er så steikestersk. Du er dårligst. Veldig godt. I er dårligst? Han ga en sånn kompisklapp, så da er det ok. Ja, ok, jeg synes du er dårligst der. Takk for det. Det var litt hard. Begge de er dårligst. Det var den kjappeste sånn, hvem er dårligst i bandet. Nei, men det er greit. Nå er man enig, så er man enig. Det er ja. Skal vi se, er det Helge da? Ja. Ja. Om trær var spiselige, sånn som grønnsaker, hvilket tre hadde vært ditt favoritttre? Bøk! Og hvorfor? Bøk, for det høres så... Høres som løk? Nei, det høres veldig sprøtt og deilig og... Knast og... Liksom bøkgull. Bøkgull. Det sa du så fort at jeg følte det tid på det før. Nei, men det er jo klart. Det er jo bøk. Måsagull. Ja. Jeg hadde vel gått for gran, tror jeg. Gran, ja? Ja. Er det bare på grunn av lukta, eller er det... På grunn av lufta, og så tenker jeg da smaker det litt, kanskje litt sånn som gin smaker. Litt sånn friskt, ja. Kanskje. Ja. Og lett tilgjengelig på Toten. Overflod av gran på Toten. Nydelig. Jeg tror Vaseline har en låt om gran. Det kan være. Om det er gran på Hadeland. Ja, det kan det være. Hva er det aller mest kjedelige med å spille i band? Hva er det kjedeligste med å spille i band? Kjedeligste med å spille i band? Jeg vet ikke. Det er liksom all ventinga. Du venter, ja, du venter i studio på for å gjøre dine ting. Du venter... Ja. På å komme frem til spillested. Du venter på at teknikeren skal bli ferdig så. I venting, tror jeg. Er det mye venting på trommis da? Nei, ekstremt lite venting på trommis. Hvem er det mest venting på i bandet? Ja. Det er ikke sånn ventebandet. Vi er sykt effektive egentlig, for vi er... Ja, vi er jo det. Ja. Jeg opplever at det alltid er trommisen som er tregest. Ja, ofte, skal alltid ha eget ha-hetsativ. Det er ikke alltid slik, ja. Det er ikke slik, det er bandet. Jeg synes Trond, men det er ingen, der som, ingen i bandet som er ineffektiv ennå, altså. Men Trond er veldig effektiv. Men spiller han egentlig et annet instrument til vanlig? Han spiller blokkfløyte. Ok, så da er han en blokkfløytist. Ja. Og ikke trommis. Så han er jo vant med å rigge veldig lite. Ja. Har du et nytt spørsmål, Henning? Ja. Hvis Orango hadde stilt i VM Rango. Noe,
Hva ville det vært? Hvis jeg hadde stilt I VM? Ja, I en gren. Hva ville du stilt? Som band da, ja. Altså som var av samme gren da. Gruppegren. Ja, det var en gruppegren, ja. Gruppegren. Det sikkert ikke det det heter, men jeg vet ingenting om det. Hva vi ønsket oss til, eller hva, ja. Hvor vi hadde gjort det bra? Hvor du tror du kanskje kunne, ja. I hvert fall fullført. Du flink til å ro? Du flink til å ro? Nei. Nei, ok. Ja, men det lurer. Om du og troen veldig god, så det greit om jeg ikke så god. Du slår tromma I fremst I båten. Dum! Med sånn pisk. Han skylder å ha med trommer. Ja, det høres ut som en fin jobb. Nei, men om en sånn diskkasting da? Diskos? Diskos, ja. Ok, du god jo? Nei. Jeg tror... Det finns ju mer I långt hår och bart och allt möjligt. Och det var ju nog det bra. Alltså tror vi kunde gjort det förhållsvis bra I säckelöp. Jag tror leir du skyting. Ja. Oj. Visst det är ju med rifle. Ja, med hagel då. Hagel. Oj oj oj. Okej, okay, nej, jag spör inte mer nå. Han fyr som vet vad han pratar om. Vänta egentligen. Överraskande. Har din far eller foreldrefigur lært deg noe du kanskje ikke tror alle andre kan så bra? Foreldrefigur, eller det jo mor da? Ja, altså, jeg tenkte egentlig farsfigur, for det jo, stereotypen jo at farsfiguren litt handy, og gjør litt handy ting. Men vi kan si foreldre. Og hva det du sa at om... Om de har lært deg noe som du tror kanskje ikke alle kan like godt som deg. Altså, du har en egen litt sånn... talent. Si? Ja, talent. Familie. Har de lært deg noe unikt som kanskje ikke alle andre kan? Mm. Oi. Tja, jeg er en røver på Bronshaus da. Oi. Hva? Oh. Ja, det jeg føler at jeg... Ja. Kan du si den setningen en gang til? Jeg en røver på Bronshaus. Men har du sånn sukkerkulør I sausen din? Ja. Det skulle ha mer merch, ikke sant? Respekt. Det man har. Ja, han kan sin brune saus. Ja, ja, og for ikke å snakke om brunost. Åh. Kan du lage brunost? Du lager din egen brunost. Jeg lager selvsagt min egen. Neida, du må ha deg I brunsausen da. Ja, sånn ja. Åh, ja, ok, men jeg trodde det var... Ja. Nå var Helge ikke brunost. Ja, så ble jeg ivrig for... Ja, men fy faen. Brøyst og... Nei, just litt egen brunost, det gjør ikke det, altså. Nei. Ikke enda. Det har vært. Helge, har du noen talenter du kan ha lært fra dine foreldre, som kanskje litt unik? Jeg sjukt god på å rydde. Ja, rydde I type. Ja, rydde helt sinnssykt bra. Ja. Kvalitetsrydding. Jeg kanskje. Kvalitetsrydding. Hvor mye tar du timespris? Jeg må... Nei, det det kun... Leiligheten Jeg tar ikke noen pris. Jeg det ikke for andre, vet du. Du gjorde det for andre? Jeg gjorde det når jeg bodde I kollektiv for mange år siden, men da ble jo alle veldig sint, ikke sant? Hvis du har sovnet med avis over ansiktet, så våkner opp seg en... Fint sambrettet, helt annet sted, så blønner. Jeg har faktisk gjort akkurat det samme. Det veldig deilig å rydde et kollektiv uten at andre med, og så bare putte ting der. Eirik får så ståpikk av å snakke om rydding. Åh, det så bra. Men så det å rydde og være sånn, den bor der og den bor der, og så kommer alle der sånn, du, hvor egentlig munnspillet mitt enda? Det I skuffen der borte. Rydding, altså det. Men det som forundrer meg, og som vi aldri har skjønt, kaffe folk som ikke ryddig blir så jævla aggressiv mot oss som ryddig når vi rydder. Ja, kan ikke du bare ta så drit og flytte på den der? Nei, jeg skal bare rydde litt, jeg skal bare putte på den der. Jeg synes ofte Ja, men du sånn slitsom rydding, sånn der, så rydder litt sånn der... Absolutt. Ok, greit. Absolutt. Når du sa det på den måten at du var så slitsom rydding, da skjønte jeg jo kaffe dem. Ja, ok. Han sånn som blir aggressiv når du rydder. Ja. Nei, men det bare... Kom, skal vi se film? Ja, jeg kommer. Og så bare titter på klokka, har gått 10 minutter, så kommer inn, så driver du og rydder og omorganiserer kjøkkenet, eller sant? Nei, men bare ta den siste gang over med kluten, kanskje. Ja, siste gang, ja. Jeg kommer, jeg skal bare. Kunne du bygge en båt kun ved hjelp av det du finner I skaven? Noe som du garantert finner I skaven, liksom? Tror du en selv at du... Båt, altså, uten hjelp av verktøy? Ikke flåte. Skal det være liksom kano kan gå liksom, det en type båt. Du skal bygge det kun med hjelp av det du finner I skaven. Ja, men dæven. Tror du kunne klart det liksom? Jeg skulle klart å lage en flåte, tror jeg. Ja, for toten, Erik. Jeg føler jo at det kommer litt opp hvor du skal den. For det jo lettere å bygge noe hvis du har et mål. Skal du over elva? Du skal krysse nøkkelvann. Nei, du skal krysse Mjøsa. Krysse Mjøsa, ja.
til venstre eller på trash. Du skal til riktig side. Du skal til riktig side av Mjøsa. Ikke så langt. Ja, ikke sant. Ja, men da, altså, da du kommer langt med I flåte på Mjøsa. Ja. Det ikke voldsomt. Men kan ikke lov at den har en sånn båtform? Nei, nei. Ja, skal, nei, nei. Altså, den skal ha en sånn form under, da. La oss ha det som en kriter. Nei, men da hadde det, det tror jeg hadde slitet med. Jo, jeg tror jeg skulle klart det. Tror du det? Ja. Du har liksom unlimited time, liksom. Ja, ja. Ja, ja, da definitivt. Du har et år, du har et år I et år. Ja. Og så kan du ta en år pause I Ja, ja. Og så kan du starte opp igjen. Ja, ja. Det veldig løse sånn regler for denne båtbyggingen. Et år I skolen. Ja, du har et år I skolen. Mjøsa. Krysse Mjøsa. Du kunne bare gått rundt, kanskje. Ja. Du kunne svømt. Det ikke det som ikke så langt, det det. Ikke det? Dere har jo litt dialekter. Hva Norges verste dialekt? Norges verste dialekt, ja. Mm. Halvar som først, eller? Mm. Ja, han har jo Norges deiligste dialekt For øvrig Værste vel Får nesten nå være I dag Får være Stavanger Sånn Stavanger Stavanger ja. Det får være deg I dag I dag Det Bergens dialekt For meg så med, Var det du ikke liker med den? Samme svingen Den bare I, veldig anmasende så ofte Det til venstre På samme måte Ok, Stavanger og Bergen Stavanger. Du får høre mye dritt om Bergen på der så Ja, det mye folk som ikke liker Bergen Ingen som liker Bergen Fint by Bergen, synes jeg det det ingen som sier Alle sier at Bergen den styggeste byen I hele Det en flott by Jeg må bare avgjøre Erik, du så pappa Jeg glemte å ta allergien med sin Jeg liker at du må liksom lyse som en tegneseriefigur Det veldig sånn det for å liksom roe ned barn I etterkant av det store smellet? Har du et nytt spørsmål? Ja, jeg har det. Havard, om du kunne sendt et brev til deg selv som 15-åring, hva hadde du skrevet I den første paragrafen? Ja. Da ville jeg skrevet I Kjære meg. Ja. Å nei, å nei. Det første paragrafen. Ja. Du bra med rim, altså. Til grei. Ja, noe slik, kanskje? Ja. Ikke flytt til Sundhavn. Nei, det lurer, det noe det lureste jeg har gjort. Kjære Helge, nå må du tenke deg litt om. Utropstegn? Utropstegn. Spørsmålstegn. Hva står det hos deg, Eirik? Hei, Eirik. Dette Eirik. Jeg deg. Du har rødt hår på hele kroppen. Så nå har jeg et par ting jeg bare vil forklare. Og så hadde jeg fortsatt... Sånn at jeg på en måte fanger meg selv som 15-åring. Ja, riktig. Henning, hva svarer du? I mitt brev. Kjære Henning, klipp håret ditt. Jeg 15. Ja, du sender til din 15-årige selv. Jeg hadde tenkt en skikkelig hårklipp når jeg var 15. Eirik, bestem deg. Står det bare. Hilsen Erik. Nei, det bra. Bestem deg, det fint. Hvis jeg får en beskjed fra ingen jeg vet, så Erik bestem deg, så tenker jeg at det gjør grei impact. Du tror det? Nei. Nei. Det var jeg som stilte spørsmål nå, så var det... Kan du med hånda på hjertet si at du ikke har vært innom tekst-TV I gamle dager for å se på linken til erotisk innhold? Oi. Men var det... Det var ikke erotisk innhold på tekst-TV? Nei, men det var jo sånn at du kunne gå på en side som igjen hadde sånn telefonnumre og litt sånn veldig dårlig animerte annonser. Sier du det? Med litt sånn pupp. Sånn dårlig, dårlig pupp. Jeg husker altså der, grafiske puppa på når du kom sånn... Når det var Nokia 3310 og altså... Ja, det var sånn type pupp, med ringetoner og sånne... Så kunne du få pupp I sånn grafisk pupp. Kostet 30 kroner for 30 kroner for litt pupp. Det penger, altså. Jeg vet ikke, for sagt. Ble du lurt inn I en sånn SMS-scam fra MTV? Ja, men ja. Få en pupp på telefonen. MT-tekst-TV, eller kanskje MT, det står for tekst. Husker du, mens vi på telefonen, husker vi den gode telefonen, hvor du, hvis du skulle ha en ringtone, så måtte du slå inn koden selv fra internett? Sånn C532, og så måtte du slå inn som kodesekvens
For å komme på nett? Nei, for å få liksom en ringetone du vil ha. Hvor gammel dere egentlig? Jeg faktisk 92. Kan dere du må gjette da hvor gammel dere Nå føler jeg at dere snakker om gamle dager, så, så jeg jo i sannsynligvis helst. Han litt eldre enn oss. Men hvor, hvor gammel 31. Nei. 27. Ja. Hei! Det var enten eller. 31. Nei. 28. Nei. 27. Nei. 30. Ja. Oi. Han iskall, men venter deg ut. Jeg barberte meg i dag tidlig. For å få frem mine grønne øyne. Du, det hjelper ingen ting. 29. Det var ett år feil, 28. Du ødela hele jetteaspektet ved å bare si det. Men, har du noen gang sett på pupur på tekst-tv, bare for å runde av den? Det tror ikke jeg har gjort med. Nei, riktig. Det var ikke det som var medie for pup. Men, følte jeg. Pup på tekst-tv? Nei, jeg bare husker det jeg synes var morsomt. Jeg synes det var det. Det er som noe du fant på. Føler jeg at jeg har sett en sånn side? Er jeg den eneste? Er det noen som husker dette? Er det noen som har sett pup-animasjon på tekst-tv? Ingen. Ingen. Hegge. Valdemar sitter inne i barn, han har sett det, det vet jeg. Det ser jeg på. Nei, ja. Altså, jeg er ganske sikker på at jeg har kommet over en sånn XXX tekst-tv-side, som sånn erotisk innhold. Ja, da det det. Men jeg har aldri sett noe pup på tekst-tv. Jeg vet, det sånn prikk, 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 prikk. Nipple, prikk, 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 prikk. Det sånn to dårlige uer med en sånn liten dup, dup, neder. Ja. Dup, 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 dup. Siste spørsmålet ditt da, make it good. Hvis dere måtte ha hatt med et bandmedlem til, altså det ble tvunget på tvunget en person, hvem ville det vært, og hva skulle personen spilt? Det er så bra spørsmål. Damn, det var et kjempebra spørsmål. Herregud, hvis vi kommer med Bruk Cohen. Ja, ja. Alle i hele verden. Hæ? Alle i hele verden. Ja, hvem som helst. Skal bli med. Apropos da, da ville jeg hatt med han, apropos Fast and the Furious. Da ville jeg hatt med han Dwayne Johnson på gitar. På gitar? På gitar, ja. Ja, på ekstra gitar. Og litt sånn, litt orgel en gang iblant. Alle gitarer ser som en ukulele fyr, på. Ja, ganske ja. Så ville jeg satt på den minste gitaren i vent. Så vi tatt en sånn der, hvis du tar en sånn Steinberger, de der bitte små som går. Ok. Ja, Dwayne The Rock. Ja, The Rock, ja. Det hadde sett bra ut. Og så han jo glad i rock. Sikkert, så han heter The Rock. Håper det. Det så tynt, men fast samtidig. Ja. Det så utrolig stødig, men... Ja, helt Paul McCartney på ekstra trommesett. Alltid to trommer og Paul McCartney spiller. Ja. Fordi at det Paul McCartney, masse folk på konserten selvfølgelig, for å se Paul McCartney. Det. Hvorfor trommer? Fordi han er en veldig bra trommis. Ja, ja. Og så, ikke vi har en kjempebra trommis, så vi trenger det ikke, men bare sånn... Ekstra? Han kan ikke spille bass, to basser, det blir sånn dumt. Det teit, men... Ja, kanskje han kan spille litt gitar, men... Men nå har jeg en god idé. Ja. Kan ikke vi... Hvis vi får med en Paul McCartney på trommer, og så tar vi med The Rock på gitar, og så bare gir vi oss selv sparken. Så blir Orango, så blir Orango duo med The Rock og Paul McCartney. Bandet heter The Rock Johnson. Endelig blir rik som manager for The Rock og Paul McCartney. Altså, det er et bra band. Det er bandet vil jeg se. Men altså, du velger heller Paul McCartney overfor Ringo, fordi Paul McCartney er bedre trommis. Ja, var det ikke det de sa? Nei, han er bare større stjerne. Men var det ikke det de sa i Beatles? At jo, jo. De ble ikke den beste trommisen en gang. Du må ikke høre på det. Nei, de ble spurt, det var jo på 60-tallet, de ble spurt om Ringo Starr var den beste trommisen i verden, og så sa de at han er ikke den beste trommisen i Beatles en gang. Det er så bra. Det du suger. Har du et spørsmål, Erik? Det er siste, make it good. Når dummet du deg ut sist? Og hva gjorde du? Jeg er jo her, da. Du, ikke i dag, kanskje? Dårlig beslutning. Men føler ikke vi har dummet oss ut? Nei, det har ikke det. Nei, du dummet deg kanskje ut mer enn det. Ja da, dummet ut hele tiden. Jeg tror det var siste gang du dummet ut nå. Da var jeg jobbet litt på sånn garn og på Toten i Samar. Og da skulle vi, var det en NRK-kar som jobbet der. Vi hadde en sånn tralle da, som man kunne på en måte... Vi fant ut etter hvert at den kan styre, at vi liksom, det var en slags styremekanisme som frams på tralla. Så da begynte vi jo at den ene satt foran, og så sto den andre bak og dyttet.
Og så og liksom bytta på matta da for at vi skulle frakte noe greier fram og tilbake så det mye artigere og når vi kan gjøre det slik da. Og da når jeg styrte da så holdt jeg på å kjøre rett ut til en sånn camp sånn inn I bygningen der. Og det holdt på å gå riktig så gærent. Så det, da dummer jeg meg rett og slett litt ut, altså. Det veldig uskyldig. Veldig uskyldig. Det sykt uskyldig. Men jeg dummer meg litt ut, altså. Jeg gjorde det. Fast and Furious Toten drift. Ja, det var... Men det ungdommens pågangsmot, da. Til å finne på en ny løsning for å frakte avlinger. Ja, jeg bare så fascinert av hvor leken du Ja, ja. Hvor leken du den 14, og du Litt mer. 30? Du ja. Hva synes du dummer deg, da? Og hva var det? Man så selv høytidlig man blir når man sier at man dummer seg ikke ut. Nei, det ikke. Da må du tenke tilbake. Ja, jeg driver og tenker, ja, fy faen, jeg dummer meg skikkelig ut masse. Det jeg tror jeg dummer meg ut nå. Faktisk fordi jeg har... det dummeste ut? Jeg har jeg bor I et hus, og der jeg satt opp en sånn en liten, bygd opp en liten vegg på forlengelse av plena. Og der har jeg hatt på cirka 16 tonn med pukk og jord og grus og sånn. Og når jeg kom tilbake til ferie, så har den veggen begynt å gi litt mer etter enn jeg setter pris på. Begynner å sprekke, og der det ganske bratt ned, og så går det masse sånn gamle fruer med sånn bittesmå hunder, ofte der. Så det kan, jeg tror jeg har dummet meg ut, for jeg tror den bollen kommer til å ryke. Så jeg må, ja. Det jo, kan bli ganske, det kan bli støkt, altså. Jeg skal jo... Skal rett opp og gjøre det nå, faktisk. Ja, jeg skal faktisk rett opp og gjøre det nå. Jeg tror jeg litt stresset, for du må få gjøre det. Nei, jeg har dummet meg ut, for jeg ikke ingeniør, ikke sant? Så jeg gjorde ikke sånn som det skulle vært gjort. Kommer det ansvarskrav der etter hvert? Absolutt. Og dødsfall. Er det vanskelig for deg å si at du elsker noen? Når du spør på den måten, så blir det jo dritt vanskelig. Nei, men å si at du elsker noen? Ja. Så er det vanskelig for deg å si at du elsker noen? Det jo ikke noe som sitter... altså, det skal jo ikke... Sånn, å si noe sånt skal jo ikke sitte all løst, da. Nei? Det men når du mener det, det rett for deg å si det? Nei, det jo litt det. Det ikke det. Jeg må nesten ikke, jeg må kanskje innrømme det. Men det jo en veldig fin ting å si det. Ja, helge. Nei, det ikke så vanskelig å si. Men nå har jeg hatt en samme livspartner I ganske mange år, så da på en måte jeg slipper liksom å forvente noe annet reaksjon enn det jeg vet jeg får. Når jeg sier det, så det ikke så vanskelig, skjønner jeg? Ja, for da blir jeg så trygg på det. Men når det gjelder, jeg synes, jeg elsker deg, og det blir så ofte så, det sånn, det funker på en måte ikke så bra på norsk som det på engelsk. Hver gang jeg skal si det, skulle jeg ønske det var engelsk eller amerikansk, da. Det blir ofte en sånn norsk filmaktig. Det veldig. Det blir litt sånn melodramatisk, nesten. Men Helge, se på Halvar. se han I øya. Kan du si at du elsker den? Halvar, jeg elsker deg. Halvar, veldig bra. Blikket går tilbake. Helge, jeg elsker deg. Hey! Tusen takk for at dere kom, Kara. Takk for at du bruker dritbra på totning. Jeg elsker deg. Jeg elsker deg mer enn mjølka I kua. Ikke så mye, da. Nei, det var litt mye. Men tusen takk for at du kom, Bjørn. 30. November kommer det album, og så det en release-konsert. Det noen konserter sånn I nærmeste fremtid før det, eller? Nei, nå blir det rolig. Nå blir det rolig? Frem til... Da det pause I 7 år. Nei, nå blir det sånn. Pause. Ja, den kult. Tusen takk som tok turen. Takk for oss. Takk for oss. Får du med en applaus her, eller? Kule musikk, nå. Med det så vi nesten ved vei sende. Du synes nesten? Ja, nesten vei sende. Har vi mer? Har vi noe mer? Jeg tenkte jeg skulle ta en tekst bare, for jeg synes den var så fin.
Skal vi ta en tekst? Ja, kan vi ta en tekst. Da det sånn at vi har tatt tekster I Google Translate, og så oversatt det fra engelsk til norsk. Vi leser det med litt staccato lesestemme, så skal dere gjette hvilken låt og artist. Publikum heter. Publikum heter. Publikum heter. Dere kan være med og gjette dere også, men jeg tror dere tar det. Det som jeg har gjort en endring, eller du har sikkert sett det her nå, så du vet det. Men... det et ord som går igjen, som tittelen på låta. Jeg kommer til å hoppe over det ordet, for å si. Mm. Det greit. Mm. Jeg ser det. Mm. Hvis det noen som vet hva det så gauker man ut. Sitter på en parkbenk. Eying småjenter med dårlig hensikt. What? Ja, den god. Da vi på. Takk for I kveld. Ha det godt.